Da starter vi på igjen. Det viste seg at jeg var utlogget av Zoom, og det var det som gjorde at vi ikke fikk opptak og fikk problem med tilgang. Så da blir i alle fall opptak og andre del. Men oppgaven vil jo bli lagt ut, gjennomgangen blir lagt ut til Katra. Skulle det jo for så vidt være greit for de som ikke har fått fulgt forelesingen i dag. Vi har kommet til arbeidsoppgave nummer 6. Da går vi videre på den. Vi ser. Jeg bør vel også dele skjermen min. Klikk. Da har jeg fått oppgitt en bitcoin-kurs, eller en satoshi-kurs på 1800 satoshi per USD. Og spørsmålet er, hva er kursen i BTC per US? Altså, hvor mange BTC USD? Hva er kursen BTC USD? Hvis du husker tilbake til veksling og fremmed valuta, Forex, så vet jeg at BTC er base. Basisvaluta, USD er quote, og måten vi leser det på er hvor mange USD trenger for en enhet av BTC. Ja, vi vet jo nå at det er 10 i 8. satoshi per bitcoin. 100 millioner. Og utrekningen blir som følger 100 millioner satoshis, eller sats, per bitcoin, delt på 1800 sats per USD. Det her er greit. Jeg nevnte, og jeg gjorde jo feil tidligere med å ikke ta med enheten, men enheten er viktig å ta med for å sikre at vi kommer rett ut, at vi lander på føtten, så å si. For ganger vi ut dette, noe jeg ikke gjør helt i detalj da, men de vil jo da se at sats går mot sats og forsvinner, og vi står igjen med USD over bitcoin. Og svaret blir da 100 millioner delt på 1800, og nevningen blir USD, enheten blir USD per bitcoin, og svaret skal bli 55.555,55 USD per bitcoin. Det var oppgave 6. Oppgave 7. Forklar hvorfor det er viktig at alle gravere, miners, oppgraderer til ny programversjon etter en såkalt soft fork, altså mjuk forgreining. Og hvorfor det er ikke viktig at fullnodene gjør det samme? Det er et viktig spørsmål. Som vi har snakket om tidligere, det er ingenting som heter auto-oppdatering, automatisk oppgradering av programvare i Bitcoin. Hver fullnode, altså de som kjører full Bitcoin Core-programvare pluss kopi av blockchain, og er selvstendige og uavhengige, må kjøle ta stilling til om de vil oppgradere eller ikke. Det er et ekstremt viktig prinsipp i bitcoin. Viktig for maktbalansen, som vi da også har diskutert og vært inne på, den her i hovedsak tredelingen av makt i. Selvsagt går vi nærmere etter i detaljene, så er det mer
finstilt enn som så, men i hovedsak kan vi snakke om en tredeling av makt i. Og fullnordaden utgjør en viktig gruppe i så måte. Derfor er det viktig at de på egen hånd tar stilling til er vi enige i denne oppgraderingen, eller er vi ikke vi? Er jeg enig, eller er jeg ikke enig? Hvis jeg ikke er enig i oppgraderingen, så oppgraderer jeg ikke. Da laster jeg ikke inn i siste versjon. Men er jeg enig, så gjør jeg det sannsynligvis. Spørsmål om krav til å vise uttrekning på spørsmål 4. Hva var nå spørsmål 4 igjen da? Ja. Ja, det er jo viktig å vise de ulike trinn her, fordi det er ikke så mye... Det er ikke så mye vits å komme med et svar med to streker om det, fordi det er jo å forstå sammenhengen her. Forstå at du først, at du må rekne ut din del av reknekraften opp mot samlet reknekraft. Den er viktig. Og så må du bruke den brøken, da forholdstallet, må du bruke da til å rekne ut din del av den daglige bitcoin-tilførselen. Då i norske kroner. Det gir deg då intäkten och gravaren din. Minus utgifter till ström. Det är lite förenklat räknestycke. I realiteten så vill du kanske andra utgifter också. Men detta är den enkla modellen. Du måste träcka från utgifter till elektrisk kraft. Står igen med nettointjäning per dag. Og da kan du også rekne ut gitt kjøpesummen. Hvor mange dager trenger du for å tjene inn at denne maskinen? Så å vise utrekningen er viktig. Det er viktig i alle rekneoppgaver de kommer til å få. Det er viktig at de viser hvordan de kommer frem til svaret. Det gjelder jo på en måte i all utrekning. Ja, vi er ferdig med den. Vi var på... Hvorfor er det viktig at gravere oppgraderer selv om det er en softfork? Hvorfor er det ikke så viktig at fullnoder gjør det? Altså det er et viktig prinsipp i bitcoin å unngå harde forgreininger, altså hardforks, for alt i verden. Og derfor har alle oppgraderinger så langt vært av typen softfork, myk forgreining. Spørsmålet om det blir like mye utrekning på eksamen. Jeg tror vel ikke da. Jeg tror det blir helt klart utrekningsoppgave, men neppe like mange så i arbeidskravet. Så jeg er også usikker på, vi må se litt på nå hvor mange så da teker eksamen. Sier du så det blir 130? Hvordan jeg skal utforme eksamen med tanke på at det blir jo ganske mye arbeid. Men da skal jeg komme tilbake til. Men jeg skal komme tilbake til i neste time, altså på torsdag, litt om så mye som jeg kan si om utformingen av eksamen. Ja, vi vet at gravere er også fullnoder. De har to roller. De er både gravere og de kjører egen fullnode. Det er jo for at de må jo følge med på transaksjoner i nettverket. De må få tilsendt transaksjoner. Måten de får gjort det er jo å kjøre en fullnode. Gravere må oppgradere. Hvis ikke, så risikerer de å produsere blokker som ikke blir godkjente og deler av nettverket, en stor del kanskje, men uansett bare det faktum at deler av nettverket står i fare for å ikke godta blokken, vil føre til en potensiell splitting i nettverket. For da effektivt sett en forgreining.
Et enkelt eksempel illustrerer da, hvis vi tenker oss at blokkstørrelsen blir redusert, ikke øka, så har vært den store diskusjonssaken, men vi tenker oss at han rett og slett blir redusert til 750 kilobyte. Det er en softfork, altså en mild, mjuk forgreining, vi kan kalle det da. Fordi, uansett, når du kjører en full node, og du ikke oppgraderer, så vil du aldri få blokket som er større enn 750 kilobyte. Men det gjør du ikke noe. Du, i din programvare sier at alle blokker opp til 1 megabyte vil bli godkjente. Du vil godkjenne alle nye blokker som kommer, selv om de ikke kommer til å overstige 750 kilobyte. Men graveren som ikke oppgraderer programvaren sin, han eller hun vil risikere å vil sannsynligvis produsere blokker som er mer enn 750K, og de vil bli forkastet, og alle fullnoder som er oppgradert. Du får en splittelse i nettverket, du får kaos, du får to greiner, du får potensielt to valuta. Ja, ikke bra. Og det er grunnen til at denne terskelen for å godkjenne for aktivering av nye endringer, større endringer. Nå snakket vi om taproot i starten her. Det er to endringsprotokoller, altså Bitcoin Improvement Proposal, BIP. Det er to BIP-er som regulerer, i hovedsak regulerer hvordan oppgradering skal skje i Bitcoin. Det er BIP 8 og BIP 9. Vi har kanskje ikke gått i gjennom de litt nøyere, da kan jeg ikke huske. Det er mulig at jeg skal ta med da litt i neste time, for det er ganske viktig. Jeg skal se om jeg har vært gjennom da. Hvis ikke, så skal jeg si litt om BIP 8 og BIP 9. Men da sier jeg noe om terskelen for å iverksette større endringer, eller iverksette endringer. Og ofte så må du ha mer enn 90% av graveraden som må signalisere støtte. Noen ganger har terskelen vært mer enn 95%. Og det er nettopp for å unngå at du havner i en situasjon der en del gravere ikke oppgraderer programvaren sin, og da risiko for splittelse i nettverket. Tek med en ting til i forbindelse med litt relatert til dette. Det er relatert til fullnode i alle fall. Men hvis vi ser på hele Bitcoin, bruken av Bitcoin, så er det noen som har lansert det som heter Sovereignty Staircase, altså selvstendighetstrappi. Da du kan tenke deg i trapp med ulike trinn på vegen mot maksimal kontroll, selvkontroll, selvstendighet i Bitcoin-bruk. Vi starter opp på trinn 1 med at du i realiteten får tilgang til Bitcoin med en Bitcoin-lommebok, enten det er på vekslingstjenester, du har liggende Bitcoin på vekslingstjenester, og bruker du vekslingstjenester som grensesnitt mot Bitcoin, altså som i Bitcoin-lommebok, eller du laster ned i lommebok på mobilen din og har Bitcoin på din egen lommebok. Trinn 2. Altså trinn 1, du har bare tilgang til Bitcoin gjennom vekslingstjenester. Du har kjøpt Bitcoin på vekslingstjenester. Men som vi vet, not your keys, not your coins. Overfør Bitcoin til deg i mobil lommebok i første omgang. Da er du kommet et trinn høyere. Altså alt på trinn 1 så er du jo blant de heldige her i verden, vil jeg si. Så du er jo kommet et godt stykke
Er du på trinn 2, så har du kommet enda lenger. Er du på trinn 3, så begynner du å bli nærmere en profesjonell bitcoin-bruker. Da har du investert i egen hardware-lommebok, og da vil øke sikkerheten din vesentlig. Du er fortsatt ikke proff, du er på vei. For å være proff, så mener jeg at du må kjøre din egen full node. Da er du kommet på trinn 4 i selvstendighetstrappi. Og du kan ta et steg til med at du kobler din egen hardware-lommebok til din egen fullnode. Da har du ganske stor suverenitet. Du er din egen herre. Du er ikke avhengig av andre. Du kontrollerer, og du leker heller ikke informasjon, unødvendig informasjon til andre. Du har for så vidt full kontroll selv. Du kan også, den troppen her går jo videre med flere trinn. Er du litt mer paranoid enn de fleste, så vil du gjerne ha det som heter air-gapped hardware-lommebok. Altså, i hardware-lommebok så har du et luftlag mellom seg og PC-en, Mac-en. Finns det jo slike. Hele poenget med den er at hardware-lommeboken de aldri er i fysisk kontakt med PC-en, med Mac-en, med nettet. Då. Det er jo det som er viktig her. All kommunikasjon går då i luft, ikke ved kabel, ikke i kontakt med hardware-lommeboken. De er atskilt fra nettet. Aldri i kontakt med nettet. Og du har multisignatur, så det er klart enda et trinn opp sikkerhetsmessig. Du har myntmixing, eller coinmix, coinjoin. Det er på en måte et vel og mulighet her, men jeg vil si de fem første er jo da kanskje det viktigste. Jeg ser det er mange interessante innspill i chatten, så jeg får se om jeg får tid til å kommentere noe. Jeg ser jo da at etterlysning og videregående kurs, det er noe jeg selv også har sjukt lyst til å jobbe videre med. Jeg kan si, bare for å smette inn der, og jeg har ambisjonen om å prøve å få til en rett og slett en master, erfaringsbasert master i kryptovaluta. Da vil jo dette kurset være et introduksjonskurs, og så vil det da bli fulgt på med videregående kurs, både selvsagt innan krypto, bitcoin kryptovaluta, men også mer ordinær monetære teorier og den slags. Det er målet mitt, og jeg jobber med å få til det. Det er nok et, kan være et langt løp, men jeg håper jo at det skal la seg gjøre. For jeg ser at det er et stort behov for det. Så arbeidet er på en måte i gang. Og jeg tipper mange av dere kunne tenkt dere og gått videre på det. Og nå har du jo snart første modul da. Så da er introduksjonskurset. Da var selvstendighetserklæringen. Independence Declaration. Jeg driver akkurat å lese i bok nå. Så heter Jeg grunnla de forente stater. Interessant bok om Alexander Hamilton, så fått masse oppmerksomhet. Ja, det var jo siden jeg snakket om, var inne på selvstendighet og selvstendighetserklæringen. Har ingenting med dette å gjøre da, men ja. Oppgave 8. Forklar variablene du ser her. Jeg har tikket en skjermdump og fra BitApps er det vel.
Og det vel relativt innlysende da som står her, ikke det da? Altså, hva skal du svare på noe likt da? Altså, vi tar blokket først da. Dette er antall blokker i Bitcoin-blokkskia i hele Bitcoins historie fra Genesis blokk 3. januar 2009 frem til når dette denne skjermdumpen ble gjort. I dag er vi jo kommet på ja, Taproot aktivert på 709.632, hvis jeg ikke tenker helt feil, så vi er vel på vei mot 710.000 blokker. I de 710 snart 1000 blokken, så er det 680 millioner pluss transaksjoner. Og det er registrert 890 millioner ulike adresser på Bitcoin-blokkskjeden. Det er 124 millioner anspent outputs, altså ut i XO. Det er ganske mye da. Dette vet jeg går jo opp og ned fordi vi har kombinasjon og splitting og bitcoin, eller egentlig Satoshi da. Så dette tallet går opp og ned, men stort sett har det økt da. Stor del av disse ubrukte output utverdiene er det som vi kaller støv. Dust tek opp ganske mye av UTXO-settet da. Og støv, bitcoin-støv, er så de vet. Bitcoin-verdier altså, er så små at det ikke lønner seg å bruke dem. Vi skulle gjerne hatt en, det finnes jo måter, tror jeg, og støvtorking, støvsamling. Altså samle mindre transaksjoner, i alle fall de du har kontroll over selv, kan du samle til større enheter og slik sett kombinere de og bruke de i betalinger. Men det er en viss utfordring da. Størrelsen på blokkskjeden, 345 gigabyte. Vi så jo på Clark Moody's dashboard at han opererte med ganske mye mer da, over 420-430 gigabyte. En overraskende stor forskjell her, og vi lurte på om det kunne skuldes denne her nye måten å rekne ut. Etter Segwit så ble jo den fysiske størrelsen på altså antall transaksjoner ble utvidet fordi det ble gjort et lite fiffig grep, så digitale signaturene ble skrelt bort etter verifisering, slik at det ikke ble en del av transaksjonene, ble lagret en annen plass. Der er navnet Segregated Witnesses. Og jeg lurer på om det da er grunnen til forskjellen her, at BitApps ikke teker hensyn til den øken, og at Clark Moody teker med den. Ellers skulle det ikke vært så stor forskjell på blockchain-størrelsen. Den siste her, sirkulerende antall bitcoin i sirkulasjon, er jo da ganske selvforklarende. Så dette var vel ikke så voldsomt vanskelig, egentlig. Og så oppgave 9 handler om ulike betalingstyper. Og de skulle forklare følgende begrep. P2PK, P2PKH og P2SH. Det er da vanlige betalingstyper i bitcoin. Ta den første. Pay to public key,
så det ble förkortat P2PK. Den existerte i starten, ikke så lenge. Men ble erstattet og fikk en H tilføyd, så det ble P2PKH, så det Pay to Public Key Hash, skal det være her. Mangler en hash her. Det vil si at den offentlige nøkkelen ble kjørt gjennom en hash-algoritme, og da ble adressa. Da oppnådde vi flere ting med det. Blant annet så fikk vi fikk en kortere adresse, som vi skal se et eksempel på. Og den offentlige nøkkelen ble heller ikke eksponert for all fremtid. Den ligger nå, han blir bare eksponert akkurat i valideringsøyeblikket, når du skal validere transaksjonen. Ellers han skjult i en hash. Så også har visse sikkerhetsmessige fortrinn. Og så har vi da P2Script Hash, P2SH, som vi lærte kom så fort, eller fort, så tidlig så i 2012 kom den betalingsmåten. Og da det er utvidet bruksområdet, du kan legge inn flere vilkår i en betaling ved hjelp av det, fordi betalingen er da til et script hash, og script er jo en samling med instruksjoner. Dette blir ytterligere utvidet med Taproot og TapScript. Dette er lysark fra tidligere forelesing. Ikke meningen at de skal studere figuren til høyre her på ingen måte. Sant? Det er bare for å vise at det er ganske komplisert hvordan du kommer frem til i bitcoin-adressa. Denne adressa er jo av typen P2PublishKeyHash, altså P2PKH. Det den så enda med en AGR og så videre og så videre. Startet ut med en offentlig nøkkel, og så går det gjennom flere runder med forskjellige både hash-funksjoner og andre transformasjoner. Viktig her at vi kan lese ut av bitcoin-adressen og hvilken type transaksjon det er. Og da har vi tre vanlige brukte adressetyper. Den vanligste er den som starter med 1, blir jo nå kallet legacy-adress i bitcoin-systemet, altså den opprinnelige gamle metoden, pay to publish key hash. Så har vi Segwit-type betaling, så då, men alltså P2Script Hash startar då med 3, men trenger ikke nødvendigvis være en Segwit-type betaling, men alle Segwit-type betalinger startar enten med 3-tall, eller de startar også med 1BC, så det en ny type adressekoding. Så ja. Og så har vi testnett, så da starter enten med M, bokstaven M eller N, eller den nye måten å tegnsette adresse på BEC32, starter da med TB1. Helt rett. Ikke 1BC, men BC1. Ja, men bra, jeg vakner her. Jeg må prøve å korrigere lysarken min, for det var en del feil her. Ja. Helt i starten var det også mulig å betale direkte til IP-adresse, men det var jo ikke mye brukt da. Jeg hentet her et sitat fra Sturle Sundes i Bitmint-tjeneste, der han skriver litt om ulike typer ulike betalingstyper. Det er ganske komplisert det, for det er jo en kombinasjon også av gamle, eldre typer, altså P2SH, blir kombinert med
P2WPKH, så det står for P2 Witness Public Key Hash. Det som er viktig å ta med seg her, den mest, absolutt mest brukte betalingsmetoden fortsatt er den P2PKH, adressen starter på 1. Det koster mest i gebyr. Viktig å få med. Så hvis du har mulighet, prøv å overføre, prøv å ta i bruk adressetype som i hvert fall begynner på 3, for då, og da segvit type transaksjon. Da kan du spare, ja, du ender ofte med bare en tredjedel av gebyret sammenlignet med den første adressetypen, første transaksjonstypen. Og så har jeg da fått det rett her, sier jeg. Det er BC1, som Håkon var inne på. Så da er då en, det er jo segvit type betaling med transaksjon, men også då en, en BEC32-koding. Så adressetype som begynner på 3 eller BC1 er de, de som sparer mest, så billigast å bruke, koster minst gebyr, mest effektive. Og så kommer jo Taproot med enda en ny type transaksjoner, P2TR, men den vil vi ta tid for den kommer i bruk, tenker jeg. Men den vil komme. Siste oppgave i arbeidskravet er en forlengelse av oppgave 9. Hva du kan si om de 4 adressetyperne som er listet opp her. Og da ser de at adresser i delspørsmål A begynner med ett tall, og da vet jeg at det er en P2PKH, Public Key Hash. Og i alternativ B starter adresser på 3, og da vet jeg at det er en P2-script hash type betaling, enten ren P2SH eller P2WSH. Så då P2 witness script hash. Alternativ C startar med BC1. Och det är en segwit typ transaktion med BEC32 koding och adressen. Alltså BEC32, det är ju bara ett tecken som blir, alltså ja, hvordan tegn som blir brukt i den endelige adressen. Og den siste, så var den lange strengen her med bokstavetall. Det er rett og slett en pay-to-public key. Altså hele den offentlige nøkkelen er da adressen. Og de ser nå tydelig hvorfor det var lurt å ta en hash og den, for da forkortet vi adresselengden ganske mye. Og i tillegg da slapp å eksponere den offentlige nøkkelen. Da var det 10 oppgavene. Så langt som vi nå rekker, kan vi nødt snakke litt om eksamensoppgave for 2018. De er lagt ut på under file på Canvas. Hvis jeg ikke har lagt ut eksamenssvar, altså anbefalt svar, så skal jeg gjøre det. Men kan fort bla gjennom. I 2018 så var så her, delte jeg inn i 5 hovedoppgaver. 5 hovedspørsmål. Den første var Bitcoin, handlet om Bitcoin og Bitcoin-transaksjoner. Den andre handlet om konsensus og maktfordeling. Den tredje om digitale signaturer og hash-funksjoner.
så var det spørsmål om infrastruktur og arkitektur, og til slutt økonomi og valuta. Jeg sier ikke at det blir samme i år, men det jo viktige hovedindelinger, så en eller annen lignende hovedgruppering, at vi får spørsmål innenfor det her, det tror jeg kan garantere. Og det første delspørsmålet i det ene var jo da, hva var den store innovasjonen Satoshi Nakamoto kom med i Bitcoin? Ja. Hva tenker de var den store innovasjonen? Ja. Jeg tror en metode for å unngå double spending. Og det jo da, så ble det gjort ved en kombinasjon av eksisterende teknologier. Jeg tror ikke ville gitt rett på P2P, for det, altså, P2P var jo, eksisterte jo før Bitcoin. Altså alle de viktige delteknologiene i Bitcoin var jo kjent fra før, så det var jo den nye sammensetningen, og det var bruken av proof of work, så konsensusmetode for å hindre double spending, dobbeltbruk. Jeg tror det den korrekte svaret på delspørsmål A. Og så er spørsmål B. Hva skjer hvis en bruker sender to transaksjoner så begge viser de samme innbetaling? Altså, hvis noen prøver på en double spending. Dette har vi jo gått gjennom tidligere timer. Begge transaksjonene er gyldige. Det er viktig å slå fast. Begge er gyldige. De kan nå nettverket på ulike, de kan nå fram til ulike noder, så du vet ikke hvorfor en som kommer til å bli plukket opp og inkludert i en blokk. La oss kalle de transaksjonene for A og B, og både A og B er gyldige, både A og B kan enda opp i en blokk. Og det grunnen til at vi må være forsiktige. Hvis det hvis du da en som tar imot bitcoin som betaling for i varer eller tjenester eller av andre grunner, så må du være litt forsiktig for du leverer fra deg enten penger, fiat-penger eller varer tjenester. Fordi det kan være en konkurrerende transaksjon som vil gjøre dine bitcoin ugyldige, at du rett og slett ikke får det likevel. På måten vi gjør det på er å vente 5-6 blokker. Etter 5-6 nye blokker i Bitcoin, så er en transaksjon reknet så evig, kan ikke omgjøres. Og det er jo da svaret på spørsmålet C også. Og hva skjer hvis to graver er uavhengige av hverandre finner en ny blokk på samme tid? Begge blokken er gyldige fordi de begge har funnet et svar som tilfredsstiller vanskegraden. De sender ut på omtrent samme tid, så de når jo ulike deler av nettverket. En del av nettverket vil godkjenne blokket som kommer fra graver 1. Noen vil godkjenne blokket som kommer fra graver 2. Men det viktige er jo graveren, vil de bygge da på blokk 1 eller blokk 2, eller blokk fra graver 1 eller blokk fra graver 2? La oss også kalle disse blokk A og blokk B da. Du får en splitt i enden av blokkkjeden, en ufrivillig splitt, en umotivert splitt, og ved neste blokk så må graveren bestemme seg, skal vi bygge på A eller skal vi bygge på B? De ser kanskje begge, men de ser kanskje også bare en av dem. Så hvis de bare ser den ene av dem, så er det greit. Da bygger de på enten A eller B. Men uansett må de bestemme seg. Og det er umulig å vite hvorfor en av dem, så til slutt blir den gyldige blokken. Det er neste blokk som vil avgjøre da. Hvis første blokk etter den splitten havner på etter blokk A, så er det blokk A som er den gyldige. Blokk B, hva skjer med den?
alle transaksjoner blir, altså blokk B blir løst opp, alle transaksjoner går tilbake i det som heter mempool, og må behandles på nytt. Og det er da A, grein A, så er den rette, og så fører vi det. Konsensus og maktfordeling. Dette har vi jo brukt en god del tid på. Skal ikke ta noe selv mer om det. Spørsmål B her. Sier at det nå har det gått 5 minutter siden siste blokk i Bitcoin Chia var funnet. Hvor lang tid er det sannsynlig at det går før neste blokk blir funnet? Har de forslag? Altså, vi må gå ut fra gjennomsnittstiden, idealtiden her, 10 minutter. Og hvis det har gått 5 minutter, så må vi gå ut for at det går 5 minutter, som romeren sier. Vi vet, uten andre opplysninger, så er det da vi kan si. Eksempelet med tradeblock har vi jo alt gått gjennom. Det var jo gitt så arbeidskrav. Og den, det, spørsmål D her, er jo også det som vi gikk gjennom tidligere i dag. Digitale signaturer og hash-funksjoner. Hva er offentlig nøkkelkryptografi? Ja, det er jo da en asymmetrisk kryptografisk metode som gjør at du har to nøkler som korresponderer med hverandre. Du kan kryptere med den private nøkkelen og dekryptere med den offentlige nøkkelen. Du kan for så vidt også gjøre omvendt. Og alt dette bruksscenario, så kan det være en eller andre vegen. Men i Bitcoin så er det jo du bruker den private nøkkelen til å kryptere, altså lage en digital signatur. Og du bruker den offentlige nøkkelen til å verifisere den private nøkkelen. Hva er hovedforskjellen på offentlig nøkkel kryptografi og hash-funksjoner. Det er jo at offentlig nøkkel, altså ordinær vanlig kryptografi, kryptografiske metoder er jo tovegs. Altså så regel har du da en kryptering og en dekryptering. Hash-funksjoner er kun envegs. Ingen dekryptering i, av hash-funksjoner. Det hele poenget med hash-funksjoner. Envegs. Forklar hvorfor bitcoin-transaksjoner uten problemer kan sendes på et åpent og usikret nett. Husk at transaksjonen ikke er kryptert. Ja. Det er jo fordi det blir laget en hash av transaksjonen, og den blir signert med en digital signatur. Og dermed så forsøk på å endre transaksjonen vil ikke føre fram. Det vil bli avslørt ganske fort. Så det er signaturen så egentlig sikre at det ikke kan gjøres noe med transaksjonen. Nå er det andre utfordringer med den åpne måten å sende transaksjoner på, men det er ikke til hensyn til her, og det skal vi heller ikke rote oss bort i. Så det viktige her er at den digitale signaturen vil beskytte transaksjonen. 4. Infrastruktur, arkitektur. Hvorfor trenger ikke lukka blokkjede en valuta? Det er jo fordi at det er forhåndsbestemt her hvem som skal få lov å lagre nye transaksjoner. De trenger ikke noe insentiv fordi de er på en måte håndplukket og de er innforstått med oppgaver der skal gjøres. Så insentivbiten faller bort, og da er det ikke behov for noen innebygd valuta.
Ja, det var litt kjapt. Økonomi og valuta. Første spørsmål er jo et drøftingsspørsmål. Hvor velegnet bitcoin er som betalingsmiddel? Det er jo et interessant spørsmål. Vi har jo vært inne på at bitcoin først og fremst er brukt som verdioppbevaring i mindre grad som betalingsmiddel, selv om den delen er i ferd med å vekse og mer aktuell. Du kan fortsatt ikke rekne bitcoin som brukt mye som betalingsmiddel. Og da er det å drøfte hvorfor det ikke er, eventuelt ikke er så egnet som betalingsmiddel. Hvorfor det eventuelt er egnet, det er noe pluss og minus her da. Inflasjonsutrekning, den har vi jo gjort nå. Litt mer utfordrende inflasjon i bitcoin i 2020, altså i fjor, fordi du fikk halveringen i løpet av 2020. Så den var litt mer komplisert enn den som vi hadde i arbeidskravet. Hovedforskjell på børs og vekslingstjenester. Ja, en børs er en handelsplattform der du handler med andre aktører på børsen. Du handler ikke med børsen slik sett. I vekslingstjenester handler du så det er med vekslingstjenester. Arbitrasje, det er å utnytte kursforskjeller. Og det er en såkalt risikofri handel i teorien. Og så skulle de rekne ut arbitrasjemuligheter i det eksempelet her. Ok, da var kjapt gjennom eksamensoppgaven 2018. Send meg gjerne innspill til ting som vi bør ta opp torsdag, siste dobbeltime. En annen ting, hvis noen av dere har en kopi av chat fra første time, det var fint om de sender over den. Den forsvant for meg. Da sier jeg takk for i dag, og så snakkes vi torsdag.